Norges Bank I ferd med å gi ut en helt ny seddelserie. Å utarbeide nye pengesedler en krevende og omfattende prosess. I denne filmen skal vi se hvordan de nye sedlene har blitt til, og hvor mye arbeid som ligger bak hver enkelt av dem. Som sentralbank så har Norges Bank et ansvar for at det tillit til pengeverdien og tillit til kontanter som betalingsmiddel. Selv om det beslaglegges få falske sedler I Norge I dag, det viktig å være I forkant for å sørge for at våre sedler hele tiden har et høyt sikkerhetsnivå. I 2012 så kom vi til den konklusjon at vi burde komme med en ny seddelserie. Vi trengte å forsterke sikkerhetselementene på våre sedler. Land rundt oss hadde holdt på med å fornye sine sedler og kom med den aller nyeste teknologi når det gjaldt sikkerhetselementer. Da måtte vi også gjøre noe. Norge har et stort behov for kontante betalingsmidler, selv I en tid hvor mange betalinger skjer elektronisk. Det til hver tid kontanter til en verdi av ca. 50 milliarder kroner I omløp I Norge. Avanserte sikkerhetselementer I sedlene skaper trygghet for oss som skal bruke dem. Sedler må ha sikkerhetselementer sånn at folk vet at dette en ekte seddel, og ikke bare en papirlapp som hadde kostet 50 øre å produsere, men at det faktisk verdt 1000 kroner, at du kan få igjen 1000 kroner når du leverer den fra deg. Det en tillit som bærer hele pengevesenet. Vi nødt til å ha den tilliten. Så moderne pengesedler et høyteknologisk produkt. Det tar tid å innarbeide nye sikkerhetselementer på en slik måte at sedlene skal være vanskelig, ja, bortimot umulig å kopiere. Altså det første spørsmålet vi stilte oss, det var skal vi videreutvikle eksisterende serie, eller skal vi starte helt på nytt? Og både for oss og for alle brukere der ute, så vil nok det å videreutvikle serien være noe rimeligere. Etter å ha trykt en del sedler, så fant vi ut at de kunne la seg gjøre, men vi fikk ikke det resultatet som vi ønsket. Så konklusjonen var at vi måtte starte på nytt med en helt ny serie. For å kunne opprettholde tilliten til norske sedler, besluttet Norges Bank I 2012 å utvikle en helt ny seddelserie. En av de første og viktigste milepælene var å finne et tema for motivene på de nye sedlene. Man sier ofte at sedler jo et slags visittkort for landet, og det betyr at det mange som interessert I hva vi ønsker å formidle gjennom dette såkalte visittkortet. Men det også veldig viktig I forhold til å finne en design som fungerer, og design viktig for at vi skal klare å integrere de sikkerhetselementene vi skal ha I sedlene. Vi ønsket når vi skulle lage de nye sedlene å ha et gjennomgående tema på alle valørene. Det synes vi var en utfordring, og det synes vi var spennende. Det hadde ikke vært gjort før. Norges Bank valgte til slutt tema havet, med undertitelen Havets betydning for Norges nærings- og velferdsutvikling. Norge et lite land, men en stor kystnasjon. Havet har, og har alltid hatt stor betydning for vår identitet, både som enkeltindivida og som nasjon. Hver valør I den nye seddelrekka har fått sitt eget undertema. 50 kronen, havet som binder oss sammen. 100 kronen, havet som bringer oss ut I verden. 200 kronen, havet som gir oss mat. 500 kronen, havet som gir oss velferd. Og 1000 kronen, havet som bringer oss videre. Jeg var veldig tidlig entusiast da dette ble foreslått, eller var blant de aktuelle temaene og motivtypene som ble lagt fram for hovedstyret. Havet preger landet vårt, vi bor ved sjøen, vi utnytter havet som transportåre. Det gir oss mat, det gir oss store inntekter, og vi bruker havet til rekreasjon. Så som gjennomgangstema, så synes vi det var
et veldig godt valg og naturlig valg. I 2013 ble en rekke viktige detaljer vedtatt av Norges Bank. Farger og valørindeling skulle være den samme. I tillegg ble det bestemt at sedlene fortsatt skulle produseres i bomullspapir og ikke i plast. For å effektivisere den maskinelle seddelbehandlingen og redusere produksjonskostnader gjennom lavere forbruk av papir, fikk alle valørene samme høyde. I samarbeid med Blindeforbundet ble det utviklet taktile eller følbare merker som blinde og svaksynte kan bruke for å gjenkjenne den enkelte valør. Så var det da å lage motiver på disse fem valørene vi hadde bestemt oss for å ha. Og vi kunne da gjort som tidligere, latt de interne designerne utarbeide forslag. Og det hadde de sikkert gjort på en utmerket måte. Men også her ønsket vi å invitere inn samfunnet til å komme med gode ideer til oss. Så vi ønsket en kunstnerkonkurranse. Slik sørget Norges Bank for å hente inn forslag som kunne danne det kunstneriske utgangspunktet for de nye sedlene. 70 designere, kunstnere og arkitekter meldte sin interesse for å delta. 8 av dem gikk videre og fikk i oppgave å lage designforslag. Norges Banks designer Arild Ytri var svært spent på hva som ville komme ut av kunstnerkonkurransen. Nei, så vi var jo veldig spente når vi fikk disse materialene inne i huset, disse 8 konkurransedeltagene. Når vi pakket ut, altså dette har jo vært gjort 2 ganger tidligere bankkunsthistorie, altså på 1920-tallet og 1950-tallet, med begge gangene så var det umulig å bruke det materialet, så vi tenkte at vi håper jeg mer heldig denne gangen. Og jeg var positivt overrasket. Jeg synes jeg så mange ting der som absolutt var fint å jobbe videre med. Kunstnere og designere var valgt ut til å lage motiver som skulle reflektere havet som tema. Forslaget fra designbyrået The Metric System ble valgt som utgangspunkt for forsiden på de nye sedlene. Det norske livsrommet heter serien til The Metric System. Og den hadde en veldig åpen design, altså en veldig nordisk, åpen, lett design. Og det var noe som for oss var lettere å jobbe videre med, fordi man skal ha inn dette med sikkerhetselementer inn i sedlen. Vi bestemte ganske tidlig, egentlig veldig tidlig, at vi ønsket å lage en seddelserie som var, hva skal vi si, folkelig, som ikke var noe, hva skal vi si, skulle være ukontroversiell. Den skulle være noe som alle nordmenn, hele landet kunne føle et slags eierskap til, da. Så vi mente det var viktig å forholde seg til det etablerte språket, og rent i forhold til hvordan tallene er plassert, i hvordan motivet er opp mot resten av komposisjonen. Rett og slett at det er et etablert seddelspråk som vi ønsket å holde oss innenfor, da. Og allerede ved at Norges Bank hadde bestemt at portrettene skulle erstattes med andre ikoner, allerede der var det gjort en ganske dramatisk endring som kanskje er uvanlig for folk, da. Den største endringen fra tidligere design er at den 8. seddelrekka ikke skal ha portretter på forsiden. Dette gjorde valget av hovedmotiv til en spesiell utfordring for designere.
Ja, helt fra første utgave I 1875 så har jo norske sedler hatt portretter som kanskje det viktigste elementet på forsidene. Når vi da valgte tema som den røde tråden I den nye serien, så så vi også at denne gangen så ville det ikke bli portretter. Det var utfordrende, fordi det var så det så stort lerret å bleke da. Det enormt, det et så gigantisk tema, selv om vi hadde på en måte fått disse undertemaene allerede definert, så det så mye som ligger under det også. Så det var vi brukte enormt med tid på en måte hva skal vi si spisse oss inn mot de ferdige motivene og ferdige konseptene da. Og det klart vi kom opp med mange motiver som representerte det ganske godt, eller noen motiver som representerte det godt på tema, men som ikke var sterke nok ikonisk. Ja, det var jo det som var den store utfordringen, å på en måte få disse, fordi rent sånn tematisk så det veldig lett å lage, man kan skrive en god historie om hver seddel, men det på en måte det å få den der det ikonet da. Du skylder meg en torsk, ikke sant? Eller du skylder meg et vikingskip hvis du har en hundrelapp eller sånne ting da. Ja, det nettopp det møtet mellom det moderne og det tradisjonelle. Det at du har det figurative og de klare motivene. Jeg liker veldig godt også at vi god gjenkjennbarhet ved at motivene knytter seg til hver valør, og det lettere å huske forskjell på en båt og et fyr enn mellom to ansikter. Så det blir lettere liksom å knytte minnet opp mot seddelens utseende. Så det en veldig, veldig god og viktig egenskap med gjenkjennbarheten. Det må være litt enkelt. Det må ikke være for mange informasjoner i historien her. Det må være en ganske straight on historie som på en måte går rett inn. Hvis det mange elementer som spriker I øst og vest, og det masse informasjon å ta inn, så blir det liksom, hva var det jeg husker av den siden, bortsett fra at den var grønn, liksom. Jeg får ikke tak I det, så det vi veldig klar på. At den tradisjonen, noen land har sånne steder, og den tradisjonen vil ikke vi bruke. Vi vil gå på det mer enkle, intuitivt forståelige oppfattelsen av seddelmotiver. Designforslagene fra The Metric System utpekte seg tidlig som de mest ikoniske forsidemotivene. Men det var en langt større utfordring å finne bakside til de nye sedlene. På et internt møte I designavdelingen I Norges Bank dukket det opp et helt uventet og spennende forslag. Vi tok de andre utkastene, og så løftet vi litt rundt og testet, satt litt her og litt der. Og da var det magiske skjedde at Snøhetas forsider ble satt opp som baksider mot The Metric. Og det var Morten som først liksom lempa det inn til hverandre. Og da så vi at, jøss, her et eller annet spennende, ikke sant? Dette må vi bare jobbe videre med, eller se hvilke muligheter det her. Når det gikk gjennom dette gang på gang, så var det alltid den ene jeg stoppet opp, for å si det sånn. Og det var jo da denne til Snøhetta. Hvorfor ikke se bort ifra dette med for- og bakside, og så kunne ikke den ha gått som en bakside. Det som kanskje har vekket størst oppsikt, både her hjemme og internasjonalt, kombinasjonen av de moderne baksiden og det mer tradisjonelle uttrykket på forsiden. Snøhettas abstrakte pikselmosaikk basert på Beauforts skala for vindstyrke introdusere noe nytt I internasjonal seddeldesign. Egentligen så det med pixlar och mosaik, det hade vi ju med sån I researchen på allt det visuella också I tidig stadie. Men det var inte förrän när vi hade konceptet och vi började utforska hur vi ska ta ut konceptet rent visuellt som vi också började tänka på hur vi kan sätta konceptet I ett slags system på sedlarna. Att man tack vare Beauforts-skalan kan bygga ett slags gridsystem då. Beroende på hur långt vinden hinner blåsa på en viss sekund. Plus då att vi hade redan börjat skissa på att göra en förenkling av motiver. Då. Men vi var ju ganska säkra på att det var något vi kunde stå inne för. Och det är klart, kunde vi liksom kline till och dra på lite liksom. Mm. Och sen tycker jag ändå att Norges Bank var otroligt tuffa. Alltså att det var väldigt häftigt att de faktiskt valde vår design då. Att de vågade ta det steget också som vi på en måte hade gjort då. Ja.
Det är jag väldigt imponerad över. Det var många som måste modnas för att vi fick accept för att gå vidare med detta. För det var så pass utfordrande uttrycket. Men det visade ettertid att det var ett gott lag. Det är inte att sticka under en stol med en gång vi hörte att vi fick baksidorna våra som vi syns hade på vad ska vi säga kompletterade väldigt koncepten våra. Så kände vi att det blir lite vannat ut här och allt möjligt sånt. Men samtidigt så är det ett väldigt modigt valg de har gjort Norges Bank ved att i det hela att kombinera två olika byråers förslag. Jag tyckte i alla fall att det samsvarade väldigt bra med det vi också har gjort och de tankarna vi hade då. Så jag blev väldigt positivt överraskad hur liksom att det faktiskt kunde fungera tillsammans. Det är kombinationen som också har skapat intresse alltså både internationellt och ja generellt sett. Ja. Så det syns vi är jättegøy att vara med på. Och vi ser också nu att det är en god kombination. Det blir jättefina sedlar. Tidligere har vi sett hvordan Norges Bank kom fram til tema og design på Norges nye seddelserie. Nå skal vi se hvordan detaljarbeidet har foregått. Designer Aril Ytri i Norges Bank har hovedansvaret for det svært detaljerte arbeidet med å få omgjort designforslagene til strektegninger som kan gjengis på virkelige sedler. En seddel er jo et stykke grafikk. Det vil si at det er ikke et kommersielt trykk sånn som du ser i tidsskrifter og blader og så videre, hvor det er et smykktrykk. Ikke sant? Her er det spesialfarger som, hvor det er streken som bærer fargen, da, i stedet for disse små rasterpunktene. Så alt dette tegnes jo ut, det tar jo veldig lang tid å tegne ut. Og det er jo det som er med på å løfte dette her til et produkt som er litt sånn outstanding, da, at du hele tiden har kvaliteter I det designmessige som er ekstraordinært. Og det har jo vært sånn I norsk seddeltradisjon at det har vært veldig mye prestisje knyttet til det å tegne sedler I Norge. Altså I tidligere tider så var det jo de største kunstnerne, arkitektene som var involvert I det arbeidet. Det var Henrik Sørensen, og det var Wernskjold, og det var alle de store kunstnere, ikke sant? De hadde en finger med dette her for å nettopp å bringe det opp til å få en veldig høy kvalitet. Designerne I Norges Bank står selv for mye av designet på de nye sedlene. På 100-lappen det imidlertid Sverre Morken som gjør detaljarbeidet. Morken var tidligere ansatt I Norges Bank som seddeldesigner, og har I flere tiår vært en sentral skikkelse I norsk seddel- og frimerkedesign. Det jo flere land som har et bilde som grunnlag. Og som har et sånt elektronisk raster som de legger opp på bildet. Ta for eksempel Schweiz. De fremkaller jo et bilde ved hjelp av noen strukturer som elektroniske. Men da blir det borte hele denne her made by hand-feelingen også. Og det jo det som jeg synes jo det skjønnheten I en pengeseddel, at det laget en kombinasjon av data og håndverk. Det å oversette ting til strekspråk det veldig, veldig få som kan gjøre. Det krever veldig, veldig lang erfaringstradisjon, eller lang erfaring for å kunne gjøre det. Det et vanskelig arbeid. Morken har jo en 35 år tradisjon på å gjøre akkurat det, så han jo ekstremt god på å oversette til strekspråk. Jeg ville påstå at han en av de beste I verden på akkurat å gjøre det. Ja, jeg synes jo det veldig viktig da, at det blir liksom et sånn skikkelig, solid, riktig uttrykk, for det jo på en måte en sånn ikon som skal være der. Og den skal ha I hvert fall, sånn som jeg ser det, den skal ha det klassiske, solide preget da. Så derfor det viktig at det skikkelig gjort fra bunnen av, altså. Dette motivet her, vikingskipet, det 5,5 centimeter høyt. Det bruker 160 timer. Synes det var mye.
Men det ikke bare hovedmotivene som oversettes til avansert strekspråk. Hvert eneste element I designutkastet må konverteres manuelt før de kan benyttes I den nye seddelserien. Her det mange prosesser som hele tiden må etterprøves. Vi må gå gjennom alle prosjektene hver for seg og lage delprosjekter og se at dette faktisk yter den sikkerheten som det sier at det skal gjøre. Vi tar ingenting for gitt at det blir sånn når vi får det på trykkpressa. Vi gjør alltid store prosjekter på hver delbit. Utfordringen her jo både at det voldsomt farverikt, farvesterkt, samtidig som det også veldig mørke partier. Dette egentlig umulig, for å si det sånn også, å omgjøre det i seddelstrek. Så måtte jeg prøve å lage min egen versjon av det forslaget. Her ser du at her det litt mer moderate toner. Og dette også mer men da, at dette skal jeg kun gjøre om til en seddel. Så bygger man dette opp da. Her ser du plate for plate. Slik det vil gå inn også til slutt I trykkmaskinen. Og utfordringen jo når alle disse valørene skal omdannes til strek, som du ser her. Da det veldig viktig at strekene har riktig tykkelse, at mellomrom har riktig tykkelse, at dette rett og slett trykkbart. For å sikre at alle detaljer reproduseres korrekt, bidrar designere og teknikere I Norges Bank I en intens periode med prøvetrykk hos seddelprodusenten. På seddeltrykkeriet og betyr I Frankrike gjøres en siste finjustering før storskalaproduksjonen av sedlene kan begynne. Papiret til den nye hundrelappen produseres I Tyskland. Når papiret kommer til overtyr, flere av sikkerhetselementene ferdig integrert. Først trykkes 100-kroneseddelen I et mindre opplag, og hvis alt går etter planen, skal disse sedlene bli malt for all fremtidig produksjon. Trykking av sedler en komplisert prosess som består av veldig mange, step, kan du si. Først og fremst må du lage et papir. Det papir vi bruker I den nye seddelserien, det blir laget på rull, så blir det skjært opp I arkstørrelser som cirka en meter gange en meter store. Deretter blir hvert ark trykket I flere stepp. Du har et stepp som kalles offset-trykking, som da en, la oss si det bunnmønstre du vil se på settelen I forsiden og baksiden. Så vi det gjennom en prosess som kalles kobbertrykk. Det ofte det hovedmotivet som du på den nye 100 kroner vil være da dette vikingskipet, og på den nye 200 kroner denne fisken, som da dette følbare trykket som kan kjennes som kobbertrykk. I tillegg så det prosesser for å trykke på usynlige UV-elementer, som vi har I sedlene. Det egne trykkprosesser for å trykke på sikkerhetstrykk vi har på baksiden, og også dette nye spark-elementet som vi har på forsiden. I tillegg så trykker man på serienummer, og hver enkelt sedle har jo unikt nummer. Deretter så blir sedlene skåret, og etter det så går hver enkel seddel gjennom en komplisert stor maskin som ser på med komplisert kameteknologi som ser på hver enkel seddel og ser trykket helt 100% bra og innenfor våre krav før det da blir pakket. Så sånn sett så det veldig mange stepp en seddel skal gjennom ved forbindelse med trykking. Jeg tror at de motivene vi har valgt, det tema vi har valgt, det varig. Det står seg over tid, det ikke noe som moderne nå, det på en måte noe som har vært der hele tiden og kommer til å være der hele tiden. I tillegg de vakre, og det hjelper også godt.
Det har vært en lang og krevende prosess. Det har vært en spennende prosess, og jeg stolt av det vi har fått til. Det viktigste at sedlene sikre. Og vi trygge nå på at de nye sedlene vil ha et tilstrekkelig høyt sikkerhetsnivå også i årene som kommer. Og så må jeg si at den nye seddelrekken vakker. De nye sedlene vakre. Og jeg vil driste meg til å si at de vil fungere som visitkort for Norge.